Som representanten Schou sa, så det viktig at det nå settes i gang en langsiktig innsats for Ukraina og for gjenoppbygging og for dekking av de enorme behovene landet har. Og jeg synes også det bra at det sendes tydelige signaler på det i budsjettenigheten, men jeg litt overrasket over at de såpass vage som de Statsministeren sa jo i går at dette en stor og viktig sak som vi har jobbet mye med, og da kunne man kanskje forvente at det var tydeligere signaler med tanke på både hvor stort beløp og omfang regjeringen ser for seg for dette skal jo få direkte virkning på neste års statsbudsjett, og sies jo også å skulle medføre økt oljepengebruk, og da det jo rimelig å tenke at regjeringen må ha diskutert med SV hva omfanget og størrelsen skal være, og også litt mer om hvordan man ser for seg at den norske støtten skal innrettes for å bistå best mulig. Statsråd Tynre. Som nevnt tidligere så jo Norge i en særstilling når det gjelder størrelsen på våre økonomiske bidrag gjennom først 2 milliarder norske kroner til humanitær innsats og deretter vedtaket om 10 milliarder som skal fordeles på 2022 og 2023. I budsjettenigheten som representanten refererer til så henvises det også til at volumet på denne støtten den skal sluses gjennom ordinære budsjettprosesser, og følgelig så må dette ses nøye på, ikke minst fordi at porsjoneringen over tid og kanalene som brukes også relevant i forhold til de mer finanspolitiske sidene som også må vurderes. Det som klinkende klart at Norge kommer til å bidra med et betydelig bidrag til Ukraina, som skal ses i tett sammenheng med innmeldte behov. Det bra at bidragene blir betydelige. Jeg tror ikke det vil være stor motstand i Stortinget mot det. Men både i budsjettenigheten og i det som ble sagt i går, så var finansminister Vedum inne på at dette skulle være brede løsninger på tvers av de 3 partiene som styrer nå, og at det bredt forankret i Stortinget. Høyres veldig klare forventning til et sånt utsagn at Stortinget involveres før regjeringen har tatt sine beslutninger, sånn at man fra Stortingets side kan være med på å utforme det som blir en både betydelig stor, vil jeg anta og håpe, og ikke minst flerårig og langvarig støttepakke, som vil leve også på tvers av skiftende regjeringer. Så på hvilken måte og når vil Stortinget bli involvert i diskusjonen rundt denne pakka? Statsråd Tynre. Jeg særs glad for å høre at det bred oppslutning om at Norge skal være en substansiell bidragsyter til det langsiktige gjenoppbyggingsarbeidet i Ukraina. Det også viktig fordi at Ukraina trenger den forutsigbarheten og langsiktigheten. Det som nå skjer at vi i tett dialog med andre internasjonale aktører på dette feltet for å se på innretningen av denne plattformen URP, hvilke behov som meldes inn der, i hvilken rekkefølge. Når vi har mer klarhet i den dialogen, så vil det være naturlig å involvere Stortinget i det, for nettopp å legge de mer konkrete planene for innretning og volum.